Ungvester. Fra føl til femårsalder. Av Ingrid Anersson. Boka forklarer hvordan følle utvikler seg til unghest og gir faglig råd fra veterinærene omkring oppfølging av hestens helse og sykdommer. Boka tar også for seg rett håndtering, innridning og trening av unghester. Har register. For å lese mer om boken, klikk linken under.